Hallo folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til GTA 4 Episodes from Liberty City. La oss fortsette. Og den purken så tydeligvis ikke at jeg startet den bilen her. Nei. Det er helt greit. What the fuck? Ja. Han brydde seg ikke i det hele tatt. Kjører jeg feil vei nå? Kan jeg ikke bare kjøre her, da? Jeg gidder ikke å snu. Jeg gidder ikke å snu! Nei, det er jo bare å ta til høyre her oppe nå. Høyre her nå. What? Jo da, det går det. Og så til venstre her. Ja, ja, det går. Oi! Den bilen vil jeg ha. Jeg vil ha den bilen. Ut. Prøver sikkert å stjerne tilbake. Eller stjerne tilbake, det er jo hans snakk. Han er skadet, sa han. Orket ikke. Den bulken foran da. Nei! Det var sent. Jeg er allerede borte, ja, så... It's too late. Oh shit, så kommer den der da. Det er klent. Det går bra. Skal vi inn i parken, ja. Ja, ja, stemmer det, den der, ja. Diamanthandelen. Cheesy vaginas. Into the laboratorium. Ok. Er det inn her? Ja. Hello! Det er den som går gærent, selvfølgelig. En eller annen som begynner å skyte. Det er vel kanskje han er Gay Tony som begynner å skyte. Hei. Hey, I'm here on behalf of Ray Pacino. Meet Nico at the entrance. Alright. What's up, dude? You gotta keep an eye on this jackass. Excuse me? Jeg regner med at ikke du snakket om meg, for da hadde jeg banket livskiten ut av deg. Bitch. Hey, all right, man. How's it going? Hey, good to see you again. Hey, it's Nico! Let's hope this goes a little better than before, yeah? Come on, let's get inside. Nei, det går ikke bedre denne gangen her, heller. Pardon the precautions. You know how things are. No problem. Let's do this. Okay. Let's see the stuff, gentlemen. Maury, det går ikke bedre, nei. Whoa, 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 whoa. Since we're having a little show and tell, let's see some money. Of course. No problem. There it is. Beautiful, huh? Unmarked bill. No history, no need to launder. Good. Nico, show him the stuff. Show him the stuff. Get in there, Maury. It's beautiful. Isaac, look at them. Gorgeous, huh? Like condensed money. Isaac, these are great. Der kommer det. Det er han vi skal styre Gay Tony i delen sin. Rest of you motherfuckers wanna die? Do something stupid, okay? Fuck you! Oh. Just get the shit, man. Yeah. Come on! Jep. Det går alltid dritt, de der dealene som de prøver å få til her, altså. Det går aldri bra. Oh, wow. Skyter jeg hånda di. Og jeg fikk melding om nå, da. Kan vi ikke ringe de når vi er her inne nå, vel? Da får du ta det. Bitch. Der er det. Wanna get the fuck out of here. That's what I want. Der kunne vi ikke gå. Og finne trappa. Gotta find the stairs. Hello? Der er jeg. Prøv å sikte på. Står en fyr bak den vasen her, tror jeg. Daven, det var flaks. Her lå det masse deve folk, ja. Tror ikke jeg drepte de. Ja, det er Nico som rødda veien her, tror jeg.
Nico. Oh. Jævlig fancy rull du holder på med. Den har du øvd lenge på. Sikt på de andre 5000 folka som står der da. Vær så god. Og vær så god. Han fløy. Han fløy. Holy shit. Holy fuck, hvor mange de er det? Au. Au faen. Kjør av gårde, ja. Au. Der mener jeg at jeg skal ta det, ja. Å nei, bilen min, jeg vil ha bilen min. Grinn. Var det Ray Buccino som fucka opp den dealen her? Og isbilen! Isbilen har kommet tilbake. Turn up the fucking music. Kjøre på han, ja. Så er det neste. Det kommer til å sprenge. Boom, sa det. Politi, jeg har ikke tid til dere nå. I am chasing some assholes right now. Oh shit. Nei, så brenner hjula mine. What? Hjula mine brenner. Jeg håper ikke bilen begynner å brenne, for da er det litt fukt. Ok, vi bare mister det igjen. Ja, da mister vi begge hjula på den ene siden, men det får bare være. Forhåpentligvis klarer vi å miste purken bare med to hjul. Faen! Men den bilen her er rask da, så forhåpentligvis så går det greit. Kommer det purk der, så skal jeg gjøre det kleint. Jeg gjemmer meg bak den bilen her. Det er altså skikkelig sånn kidnappingsbil det her. Det var jævla creepy. Og vi klarte det. Det er det viktigste. Wait there. Take the money to the gym. Åh, for faen. Sorry. Da ble vi rike nå. Var det masse penger? Holy fuck! 10.000! Damn, nå snakker vi. Nå fikk vi endelig litt bra betalt for et oppdrag for en gang skyld. Det var fabba på 10. Jeg vil ha sikkert fly forbanna da, men det driter jeg. Dude, that's weird. Shit was kicking off. I don't
don't know what happened to the money. I just wanted to get out with my life. You better not be pulling nothing, Johnny, or I'll stop pulling your fucking teeth, you hear me? I like you, Ray. Still keep your sense of humor in the face of an almighty fucker. See you around. Yeah, see you around. Jeg tror jeg skal begynne å gi veien tilbake til safehouse nå. Tenker jeg tar en liten pause. Vi spilte litt av veit her nå, eller jeg vet ikke om jeg skal spille noe annet eller hva jeg gjør. Men jeg tror vi skal ta drosja faktisk. Drosje. Stopp. Hey, bare droppa han det han hadde der da, hva faen. Han ble såpass redd at jeg kattet på en drosje, tydeligvis. Yeah, appreciate it, man. Right. Meet me at Ray's. Not now, but yeah, later. Hvor er det? Står det hvor langt vi har kommet nå? Ja, 63%. Så vi er over halvveis nå. I denne DLC-en. Da skal jeg stikke inn hit og save, og så tenker jeg vi avslutter. What's up, dudes? Lull. Jeg skal bare se. Jeg må sjekke ut den der veggen her oppe, ja, og det er mange flere som har dava, eller hva som skjer. Nei, det er ikke opp her. Det er på vei til taket, det. Ups. It was the wrong way. Så er det litt flere bilder her nå. Shit. Earl tror jeg var her sist. Buck var her sist. Og Hal. Og Hank. Men ikke Pat. Og ikke Frank. Glenn der var også. Han var ikke her til her, ikke villig. Horse? Den som heter Horse? Ok, ja. Nei, altså, det litt flere her nå, og pluss da selvfølgelig Brian da. Brian er død. Han fikk ikke sjans til å snakke med meg en gang. Han ble bare drept med en gang. Han ble bare knust bildet han så. Vi fortjener han. Jævla rassel. Men vi har ikke hørt noe fra han der Billy siden han ble tatt med i fengsel da. Det er litt rart. Ja, ja. Nei, vi tar og saver, og så tar vi avslutter. Da har vi et oppdrag for Ray i, som vi skal ta neste gang vi skal spille. Saving our progress, yes. Alright. Yes, folkens, jeg tror vi tar og avslutter den delen her nå. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer GTA 4 episodes from Liberty City, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som hjelper kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Og på den måten så kan jeg se dere i neste video / livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates i neste video. Plutselig fikk jeg melding fra Angus. I've got some more bikes. That you're getting. We got to keep making money, man. Call me. Alright. Vi snakkes i neste video. Ha det bra.